tenker at jeg skal være bedre enn linjemeister til å slå opp telt. Men så sto jeg sånn til at jeg kunne gløtte bort på henne i ny og ned. Og det ble jeg stresset. Da har jeg begynt å svette. Det var også bare en klut. Jeg ble jagende på linjemeister. Når du begynner å jage på linjemeister, da har du egentlig allerede tapt.